Ja, sykkeltilbudet på Sola videregående er en ny toppidrettssatsning på banesykling. Er ingen andre steder I landet. Nå står jeg inne I det nye flotte anlegget Sola Arena, og dette anlegget får elevene tilgang til på trening I skoletiden. Her har vi en 250 meter lang velodrom, styrkerom, treningssaler. Denne store og fine arenaen ligger 100 meter fra Sola videregående skole, så her det ikke lang vei fra klasserommet til treningsområdet.